God morgen alle sammen. I dag er dag 7-8. Ja, 7 eller 8. Jeg tror det er 7. Her i Seoul, Korea. Masse støy. Jeg går langs hovedveien her i Hongdao, Hongda-området. Honggik universitetsområdet. Og i dag tenkte jeg å besøke denne elven som renner gjennom Korea, eller i hvert fall på side, som heter Hang River. Og så er det også en fiskemarked som ligger rett ved siden av der, så jeg tenkte at siden det ligger i nærheten, så får jeg ta en tur. Og det området ligger ikke så langt fra der jeg bor, cirka 5 kilometer. Det virker som det er veldig mye tåke i dag, og jeg leste et annet sted at hvis det er mye tåke, og det ikke blir bedre utover dagen, så betyr det at det ikke er tåke, det er før rensning. Så på avstanden der så ser vi at det er en bro. Jeg ser at det er i hvert fall en gangsti, eller fortau, som man kan gå på. Da er vi på broa. Ja, nå begynner vi å se elven. Ser ut som en sykkelvei. Og mange syklister. Vi har T-bane på andre siden. Det ser også ganske rent ut. Da har vi kommet til andre siden av broa. Jeg ser at det er en park her allerede, i hvert fall det er en skilte som står Seoni-Odo. Så dette her er en park. Så jeg sjekker på kartet nå, så denne parken her ligger på en liten øy faktisk, utenfor selve fastlandet. Så det er ikke en del av fastlandet egentlig, det er en liten øy. Så jeg tenkte vi skal bare stikke til fiskemarkedet først, og så på veien tilbake så kan vi ta en tur og sjekke her. Men la oss fokusere på hva vi skal gjøre først, ellers så blir det bare distraksjoner. For det er så mye ting, masse ting å se på. Så vi fortsetter videre til andre siden av broa. Broa fortsetter etter denne øya. Så som dere kan se, det er fastlandet der. Og dette er egentlig en øy. Og også en park, naturligvis, så man kan gå rundt her. Det er kalt for Hang River Walking Path, eller Hang Elven Gåsti. Så man ser det strekker ganske langt. Fiskemarkedet ligger der borte, på den retningen, så det er ikke langt å gå til fiskemarkedet, tror jeg. Eller, jeg vet ikke, egentlig. Det er litt mange syklister, og gangveien er ganske smal, så det er litt sånn småfarlig. Uansett, jeg så litt feil på kortet. Det er Nordjangin markedet, det heter Nordjangin. Fiskemarkedet ligger på den siden der. Jeg trodde jeg gikk på den broen der, men det er
jeg gikk på en annen bro. Okay, da har vi kommet til fastlandet nå. Nå skal vi ned. Og det er sånn du setter, det er sånn du setter foten, og så drar du. Jeg klarer ikke det. Jeg synes det er så kult at vi har disse offentlige treningsapparater, så du slipper å gå til, til gym, til sånn treningsstudio eller noe sånt. Du kan bare gå ut i den friske luften og trene gratis. Masse søppel, poser eller dunker. Og det er alltid sortert etter vannsøppel eller noe som skal resirkuleres. Ja. Så det er veldig, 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 veldig bra sånn sett for sånn det skal være. Og folk er veldig fokusert på, eller disiplinert til å kaste søppel på riktig sted også. Så det du ser, det er for å se så mye søppel rundt som det er andre land i Asien. Så det er sånn sett er Korea en veldig utviklet land i forhold til mange andre land i Asia. Satt du et telt? Så det er også en slags utendørs altså koreaner liker utendørs aktiviteter. Og da jeg trekket i Nepal så møtte jeg også en par fra Korea, og det var faktisk mor og datter, og de var utrolig sportige. Så koreaner er ganske aktiv. Ikke alle, men en del. Man ser det liksom. For eksempel en gata her er full av syklister. Å, se der da! Et hjul jo! Tøft. Så har vi to persons sykkel. Å, jeg ser noen fisker der nede. Det er liksom på andre siden. Jeg vet ikke om det er mulig å gå ned dit, eller? Så det er enda mer søppel dunker eller bøtter. Ikke bøtter, poser. Åh, det er mat her. GS25. Hva er det for det her da? Åh, det er nudler. Her kan man spise nudler. Og så har vi mikrobølgeovn. Det er ikke så veldig offentlig sted. Åh, man kan gå... Ja, det er butikk bak der selvfølgelig. Man går bak der. Kjøper man ting. Mat. Går man ut, og så spiser man ut der sånn. Wow, interessant, ja. Så dere, jeg har bommet skikkelig på kartet igjen. Det kartprogrammet er litt sånn små uvant fortsatt for meg. Jeg tok som sagt feil bro. Jeg gikk til feil bro. Så jeg er egentlig et stykke fra fiskemarkedet. Vi snakker om 4 kilometer. Så jeg må gå langs elvebredden. Cirka 4 kilometer for å komme til fiskemarkedet, så det er et stykke unna. Mine navigasjonsskill er ikke bra i det hele tatt. Selv med kart på telefon. Det er ikke lov å fiske her. Det virker som det er ganske høyt vann, eller? Det er overfylt her, jo. Det var en liten distraksjon. Jeg så bare det var en veldig fin utsikt herfra. Så la oss fortsette videre langs elvebredden mot fiskemarkedet, cirka 4 kilometer unna. Vi kan se her folk har piknik, familie. Kult. Jeg visste ikke det var så mange som syklet her i Korea, men det er en god del altså. Der er det T-banen som går. Det andre kommer nå.
Så vi er her. Jeg krysser denne broa her sånn. Jeg trodde jeg krysset denne her. Jeg så skikkelig feil på kartet. For da ville fiskemargen ligge der. Så jeg er her nå. Jeg krysser den broa der. Så jeg må gå langs elvebredden her. Og helt bort dit. Så det vil ta cirka halvtime, tror jeg. Og det området heter Yongdongpo Ecological Circular Walkway. Det her har vi i Norge også. Disse type, jeg vet ikke hva slags verken handler på dem, men det finnes masse i Norge. Masse i Norge. Minner meg om Norge det her også. Jeg tror den bygningen der er nasjonalforsamlingen til Sør-Korea, faktisk. Hvis jeg ikke tar helt feil for kartet. Noe som jeg har tendens til å gjøre. Nei, jeg har ikke gått vei, det er riktig vei. Det er bare at jeg kan ikke se noe fortau lenger, det er bare... Jo, det er fortau jeg har forsovet, men det er ikke noen gangvei, egentlig. Så jeg ble litt usikker hvor jeg egentlig er. Jeg ser vannet komme opp på veien her, altså. Kanskje det regner ganske mye i natt eller noe sånt, muligens. Ganske langt å gå. Jeg så feil på kartet. Og det er bra, det er bra trening. Jeg må si det er et veldig, veldig fint turområde også. Det er ren, det er ryddig, frisk luft, og alt er veldig, veldig behagelig å gå langs denne parken, eller denne turområdet, kan vi kalle det for. Åh, sjekk denne veien her, da. Jeg kunne faktisk gått den veien her, men det ser ikke bra ut på grunn av at vannet er ganske høyt. Så det har kommet liksom på selve veien, da. Håper jeg å si. Så... Nopp, vi går på vanlig vei her. Så passe på at ikke syklisten kjører på meg da. Det er faktisk en annen gåvei inni der sånn, tror jeg. Men ting er, jeg skal ut på veien snart. Eller på trafikkveien snart, fordi... jeg skal til fiskemarkedet, og da må jeg ut. Jeg gikk langs den veien der, på den siden der. Og den siden her er liksom mer gåvei, som jeg ikke gikk. Så der må jeg gå opp. Jeg må gå opp der, og så over broa. Og så gå på den siden der, så jeg må ut på veien rett og slett for å komme til fiskemarkedet. Yongdongpo Ecological Walkway. Her har vi vann. Vi har toalett, tror jeg. A few moments later. Imponerer igjen til å være ganske sånn ute offentlig toalett. På en bil. Det er bra, jeg fikk i hvert fall gå på do. Så nå skal vi over dit. Det var også vann, så jeg fikk vaske hendene mine til dere som lurer på. Enda. Store høydebindinger. Ganske fin her. Så jeg gikk helt på den andre siden hit.
Og helt bak deg så ser du nasjonalforsamlingen som har liksom passert en stund tilbake. Og her har vi masse trafikk. La meg telle hvor mange felt det er. 1, 2, 3, 4, 5. Er det 5? 1, 2, 3, 4, 5. Er det 5 eller 6? 1, 2, 3, 4, 5. Det er 6 felter. 6 ganger 2, det er 12 felter. Jeg vet ikke om det andre kan vi kalle for felt, men i hvert fall 10 eller 12 felter totalt. Der har vi noe å lære av i Norge her. Sjekk med bro der. Sat Gang Bridge. Single Station. Dette her er også en metrostasjon. Sitju Station. Da skal vi videre ned her, tror jeg. Nå er det egentlig bare å gå rett fram. Og vi skal da komme til fiskemarkedet. Forhåpentligvis. Kul bil. Ja, det var liten... Lite marked her. Det er torv. Poteter, banane. Å, 3000 for en bunte med bananer. Megatomat her. Wow, hva er det for noe? Ser som slags røtter. Medisin, kanskje, vet jeg. Det er for nøtter. Vi har bønner. Mung bean. De kaller vi ikke grønne bønner, kaller for mung bean. Vi har røde bønner. Sorte bønner, tror jeg. Og masse forskjellige nøtter og frø, tror jeg. Wow. Peanøtter. Mandler. Dette her er faktisk fra vannmelonfrø. Så vi har små reker. Plutselig er det ganske stille. Selv om det er mange som går rundt her, så er det ganske stille. Det er masse restauranter langs denne veien her. Man spiser mye sånn her barbecue her i Korea. Jeg tror det er mer barbecue her, faktisk. Litt for mye kjøtt. Det står ikke noe pris der, da. Ikke en aller eneste strøk jeg har sett. Masse søppel langs veien. Og ingen henter dem. Ja, da har vi mer barbecue. Og se prisen, det starter fra 8 eller 6, avhengig av hva. Da er det sikkert bare en bit. Og så øker det opp. Og det spiser masse kjøtt. Jeg elsker kjøtt her. Åh, wow, jeg går og går og går. Det er snart fremme da, heldigvis. Det er cirka 1 kilometer igjen. Så jeg begynner å bli sliten av å gå. Cirka 8-9 kilometer allerede, fordi jeg... Ja, det er mange veier jeg har gått til nå, så... Ja, men det er snart fremme. Jeg håper at denne fiskemarkedet er verdt å besøke, fordi jeg har brukt masse krefter på å komme dit. Ok, dere, da har vi kommet til Noryangyin, som er det markedet, som er det stedet hvor det markedet ligger, fiskemarkedet ligger. Her er litt mer aktiviteter, mer folk. Dette er stasjonen. Så jeg skal til venstre bak siden der. Ligger fiskemarkedet, tror jeg. Så jeg må svinge et annet sted her. Ok, jeg gikk litt tilbake. Jeg tror jeg må opp i denne plattformen her. Jeg skal ikke inn i selve stasjonen, men jeg ser som det er en bro over. Så det bør være kanskje riktig vei å gå. Jeg ser folk har vært og handlet litt fisk. Det stinker fisk allerede herfra. Jeg sier det stinker, men det gjør det faktisk det.
er ikke T-bane, det er togstasjon det her. T-bane ligger nede under, tror jeg. Og litt utvalg av diverse artikler, kniver, saks. Og mer kniver. Se den bilen parkerer opp her. Det er mulig å kjøre opp her da. Welcome to new fish market. Se dere hva som skjer der. Hun dame har en snor festet ryggsekken til lille jenta. Det ser ut som en... Det er så rart å se på. Nordjangen fish market. Og det lukter fisk, og det lukter blekksprut. Det lukter sjømat. Det var fiskemarkedet. Her ser vi om hun er her. Åh, det lukter noe innmari her, altså. Åh. Jeg må vel ned.